Og så er det noe sånn, når vi kommer ut på golfbanen også da, så, ja, altså vi er jo seriøse, men vi er der liksom for å ha det gøy og koble og sånn da. Og så er vi jo så svake mentalt også, da går det dårlig i 2-3 høl, så er det bare sånn, nå er hele denne jævla runden ødelagt, nå gidder jeg faen ikke, og alt er liksom, verden raser da. Ja. Og det er, folk snakker ikke sammen, og fly køller og... Jo, fy faen, det går, det fyres på. Ja. Ja. Har du spilt noen turneringer og sånt? Ja, vi spiller jo litt sånne turneringer med, altså med noen sponsorer og sånn, og så spilte vi jo den, en jævlig kul turnering i sommer med han, Kevin Wright, ja, for organdonasjon, mm-hmm, og det er jo han bestkammeraten til Hovland da. Så da var jo han med også, det var jo jævlig kult å se han slå liksom, det er jo helt, helt sjukt. Da var vi oppe på Mikkelager, det var jo, jeg tror det var ja, 3-4-5 tusen der. Ja. Og hadde jo ganske bra puls da, slår ut på første høle der, og så står det, da står det liksom sånn, du halvveis ser litt på TV da. Ja. Står masse folk rundt, og så er det litt sånn guffent den der, det skal være liksom helt stille. Mm-hmm. Når jeg liksom går og legger ballen, og så skal jeg ta en prøvesving, og så skal jeg liksom fokusere, da blir det liksom helt stille. Da vil jeg nesten mer høre at det folk... står og prater, ikke sant? For det er når du ser ut, så står det jævlig snakke. Ja, nå står det 50 pers og ser på deg, da. Wow. Ikke at det er så sykt mye, men nei, det gjør noe mer av det. Når du vanligvis, er, dere er 4 stykker på banen og spiller, ja, så vanligvis, så er det plutselig nå du har 50 som står rundt og ser på at du skal putte, eller står, sånn, enda du skal chippe ut av sanda, for eksempel. Ja, ja. Og det er bare sånn, når du står på driving range, så kommer det 2 stykker forbi, så er det sånn, faen om jeg treffer den banen her, altså. Ja, ja, ja. Det er det, det er sånn. Så jeg vet ikke hvor mange som sto der, men det var 200 stykker eller et eller annet da. Ja. Og så traff jeg den klokkereint midt i fairway, og da var det sånn, nå sitter det. 100%. Og det er sånn, og det, ja, det er så kult, at da er det alt, alle de bommene og svingene som ikke treffer barn, det er det, ja, på en måte glemt, for du fikk en som bare var, ja, jævlig nøys, og så ser du bare, ja, så er det så bra. Ja, ja. Så nei, det var jævlig kul den turneringen der, altså. Ja. Og da spilte man også på lag da, det er jo litt kulere det, og synes jeg, i stedet for at man skal gå rundt og bare spille liksom, ja, okay, hvordan... på egen score, for det der er man jo ikke i nærheten, ikke sant? Ja, det kan jeg se før meg egentlig litt artig. For, altså, i hvert fall for min del, jeg er nok mer glad i lagsport. Ja. Og golf er jo en individuell idrett, men du kan jo som sagt spille på lag når du ser noe av det her, når jeg spiller Europa, ja, mot USA, for eksempel. Så var det jo... Det er jo kanskje en av de kuleste... Altså, Ryder Cup, ja. Ryder i året, på en måte. Det er jo, det tror jeg de synes er jævlig kult selv, ja, da. Ja, det er noe, det er liksom litt det her med å bonde som et lag også. Det,